overraskede entré her, det er altså Reodor Felgen som sitter oppe i den der. Og denne mannen kjenner dere, Ivo Caprino og Kjell Aukrust. Han må vi også ha frem her, så får vi liksom hele familien. Kom igjen, Kjell. Ja. Reodor kjenner vi alle. Og de fleste har jo hørt om at dere er nå i fullt arbeid med å lage en fjernsynsserie hvor Kjells kjente tegninger, kjente figurer, med mulige og umulige navn, nå skal fremtre i dukkeskikkelse, lavet av Ivo Caprino og hans team, og vi får se dem i fjernsynet en eller annen gang ut på høsten, gjør vi ikke det? Ja, jeg håper det. Ja, så dette er da i grunnen en slags forsmak, slik at TV-publikum skal få hilse på en del av disse figurene, slik de arter seg etter at det har blitt gjort om til dukker. Men jeg tror vi først må vi virkelig få litt av en begrep om hva dette. Han er jo bilgal, det vet vi jo alle. Men dette er, ja, denne konstruksjonen må jeg ha litt forklaring på, altså. Dette er Norges svar på den italienske Ferrari. Jaha. Den kaller vi for Il Tempo Gigante. Med, her har vi altså da drivstoffstanken, det er dyrlege sprit. Jaha. Og så har vi da to, du kan forklare motorprinsippet du, Ivo. Ja, det er ikke så lett å forklare, fordi at han har altså en, sannsynligvis er det en dobbelt sekslyndret V-motor foran. Ja. Den er drevet da på petroleum, ikke sant? Jo. Og bak har han da altså en jetmotorskonstruksjon av ukjent mønster. Jaha. Men altså dette er en BS-modell, altså det står for petroleum der, og så er det sånn dyrlegesprit der. Ja. Jaha. Altså jeg må unnskyld at jeg måtte komme frem og stoppe den i sted. Jeg vet ikke om du la merke til det? Jo, jeg så det. Det er fordi at den er jo litt tidlig tidspunkt å presentere den på, egentlig, for den er ikke helt ferdig. Men den har nemlig et bremsesystem her som ikke er ferdig enda. Aha. Så den har ikke bremser. Jeg skjønner. Her skal det altså være en bremsekloss som går direkte på hjulet for å bli virkningsfullt, ikke sant? Men det hadde den altså ikke, derfor måtte jeg hjelpe ham til å stoppe. Og her ser vi da foran her. Ja. Og så har vi et dioptersikte. Hva sa du? Et dioptersikte. Dioptersikte? Så der kan holde fotgjengen under kontroll når han kjører. Jaha. Så har vi altså radaren som da zoomer inn trafikk som kommer fra sideveier. Jaha. Som er over i høretelefonen her. Jeg skjønner, ja. Så har han også en litt fiffig patent, fordi at når han har en høyresving, så vil han gjerne være på høyre side. Da kan han bevege rattet tvers over, det går på en slide her, og så følger de opp til siktet med, så, naturligvis. Han må alltid ha dette under kontroll. Ja. Og så er det en venstresving, så kaster han seg over og tar med seg rattet. Ja. Og det er kanskje noe for andre konstruktører, bilkonstruktører, å finne på. Ja, men det var ikke verst. Altså dette her, det er Bjarne Sandmo som har lavet den her. Han har lagt hele sin sjel i den, og den virker. Den virker virkelig, den kan gå. Den skal gå 600 kilometer på norske bygdeveier. Den kan gjøre det. Den kan gjøre det, ja. Hvis feiring stiller seg. Ja, men altså lysprinsippet her da, det... Ja, altså dette her, i stedet for dimming, så bare har han den der, så den kjører han da ned, så dimmer han, ikke sant? Og så går den opp igjen. Det er enkelt. Og hvis nå den motoren foran skulle stoppe og det skulle bli, så har han naturlig sveiv. Den, ja. Det er jo enkelt kampprinsipp som han synes han vil beholde. Men han kjører på begge maskiner samtidig, altså. Ja, den er firehjulsdreven. Oh, ja. Den går på forhjulene, og den går på bakhjulene, altså. Så har han altså to speedometre. Ja. Slik at det ene speedometret overtar når det andre... Når det andre er gått, ja. Og så har han en gasspedal. Jaha. Som når han da slår den i bånd, og han ikke synes han har nok fart, så har han en luke så han kan lukke opp den, og så tråder han det helt opp til her. Ja, det er å samle litt her til under. Jeg vil gjerne ha navnet på modellen om igjen. Il Tempo Gigante. Il Tempo Gigante. Ja. Norges svar på Ferrari. Akkurat. Det er ikke verst, det går fremover. Tenk på Norge nå med petroleumsindustri og det hele. Hva kan man ikke gjøre? Men det er jo et vidunder, og det forteller i hvert fall én ting her, hvis man skal snakke med dypt alvor. Hvilket enormt arbeid som må ligge bak det som dere nå holder på med denne serien som vi skal få se på fjernsynet. Jeg tror vi skal kikke på noe av det.
de andre figurene her. La oss da stå på en slik måte så vi ikke vi skygger fra kamera og sånt nå. Du står her da, Ivo. Ja. Skal jeg finne meg en passende stilling ja. Bak her? Jeg tror... Ja, for det første må jeg spørre deg, Kjell, hvordan det føles å se tegningene dine i denne dimensjonen, se dem som skikkelser. Jeg synes det var veldig interessant, for jeg har jo bare sett dem på papiret før, og nå har du jo... Kan du gå rundt i? Du kan ikke få dem til å begynne å gå omkring eller sånt, nå, nei. Jo, det kunne vi godt gjøre, men de har både fått taleforbud og bevegelsesforbud. Så vi ikke gjør noe på forhånd. Ja, men kan du åpne kjeften på en av dem? Ja, det kan vi selvfølgelig, men vi vil, av prinsipp, så gjør vi ikke det uten at vi har det på ferdig. Folk blir ofte sjokkert over at de begynner å bevege seg av seg selv her nå. Ja, den risken tar vi ikke. Nei, best å la dem gjøre. Ja. Jeg ser du har spikret noen av dem fast. Ja. Men kan vi da få en presentasjon, slik at kameraene kan følge hver enkelt etter skikkelser som vi kjenner? Fra papiret, men vi har... Du begynner der borte da. Ja, det er altså... Det er hobbyjuristen på Krokryggen gamle hjem, han Sindre. Ja, hva er han har for noen som stikker opp der? Da, det er radarene. Og så ja. Har han Holmenkollskien. Jaha. Og han som sitter i sofaen, det er minkeier Jostein Krogsleiven fra Sørfron. Ja. Og så er det han som ligger da litt slappt henslengt i sofaen her, det er... Det er forfatteren Holstein Bronskimle fra Volda. Og så mellom oss er palmen der, ser du. Ja. Der står det, det er sjeiken. Ben Reddik Fy Fasan. Ja. Fra privat. Ja. Han har opprettet eget konsulat i Solør. Så han glad i smultringer. Også han der, karen som står og lener seg til kommoden der, det er disponent Rudolf Blodstrupmoen. I Kristiania Mark og soppkontroll. Og ved bordet der står kanonfotograf Randolf Småfix fra Mandal. Det er han som da betjener kameraene ja, ja. I Flåklypa TV. Ja, ja, det har vi jo faktisk ikke kommet inn på, men dette er jo alle personer, det er jo Flåklypa TV. Dette er jo personale, mann, og medvirkende. Ja, nettopp. Jaha. Og så, ja, da vi kommer til, så har vi pinnsvinet Ludvig, han som står der, med ja. Ryggsekk og sjef rundt øret. Han bor i et gjøkur. Aha. Så han har en ganske hard jobb der. Og så ved harpen sitter da enkefru Stengel Skjønglad. Ja, og, ja, harpen, apropos den, vil jeg gjerne ha litt mer forklaring på. Det ser ut som dette er en ski. Det er en ski, ja. Nederste delen. Det er ski, og så er det da bygd opp med... Det er mulig vi får da springvann i harpa for å lave litt sånn stemningsskapende. Og så får vi også levende lys. Ja, sånn stemningsskap. Men unnskyld meg, unnskyld at jeg spør, altså, ja. Sykkelhjul. Hva? Ja, det er 12-toneskalaen. Kan du tenke meg? Jaha. Det er jo Felgens oppfinnelse der også. Og det er Felgens, ja, ja. Det er Felgens oppfinnelse. Ja, ja. Jaha. Det er vel egentlig en gave fra Felgen til Stengelsjøen, vel? Det kan tippe det, ja. Ja. Men han beundrer henne. Og så har vi da, skal vi se. Så var det... Han, karen her, det er meieriassistent Emanuel Desperados fra Sjøen Kalkestri. Og bak står sjefen her, med skalk, det er meieribetyr Olva O. Kleppboll. Nevnte jeg kringkastingssjefen? Er det kringkastingssjefen? Det er kringkastingssjefen, ja. Det er Roger Jurtappen fra Brummenaren. Den ble kvalifisert etter en vellykket bedekning oppe i Dalom. Til stillingen. Dette monumentet her. Ja, det er den gamle kringkastingssjefen. Og det er han som har kalt det. Ja, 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 ja. Og så har vi da, er vi kommet hit nå? Ja. Dette er Solan Gunnarsen fra Rustadsaga. Han er løpergutt nærmest. Han er også med. Og så har vi da videobåndopptageren. Dette er her. Med, det er ja, Mysil, den synske Mysil Bergsprekken fra Bjergårdsgate, som da betjener den. Den synske? Den synske, ja. Ja. Fjernsyn, vet du. Ja. Og her har vi da hobbyjuristens værelseskammerat på Krokryggen Gamlehjem. Det er Myrulbråten, som betjener da nyhetsavdelingen, ser det ut som. Jaha, det er dagsrevyen, altså. Dagsrevyen, ja. Ja, jeg skjønner. Men altså, kan ikke du, Ivo, forklare denne her
Det er en fjernsynsteknisk. Jeg er sikker på at alle fotografene og kamerafolkene, alle sammen, er vel interessert i. Ut fra en fjernsynsteknisk... Ja, jeg tror for teknikerne er det ikke noe problem. Nei, de kjenner hele prinsippet. Ja. Det er ikke noe annet enn en video... båndoverspiller. Altså, det går... Disse her betjener jo tre kameraer, akkurat som disse tre her. Ja. Det er presis det samme utstyret, men litt selvavet som denne her. Og denne overfører, altså fra kameraene, så kommer bildene inn på dette. Jeg skjønner. Og dette her, denne hesteskoen, er altså en avmagnetisering, så hvis det er et galt opptak, ikke sant, som av og til hender, ja. Så avmagnetiseres den der. Så reverseres den, altså dette her er da selve håndtaket for å sette hele dette her i gang. Han trykker det ned, og så begynner hele greia å gå. Og dette putter det og går som bare det, altså. Nå er det jo... Dette går etter et spesielt system som ikke jeg greier å få til her, akkurat i dette øyeblikk, men det fungerer. Det fungerer, altså. Akkurat som reoler og spill. Hvor langt, altså, er dere ferdige med alle figurene nå? Nå er vi ferdige med alle figurene. Jaha. Det har vært veldig vanskelig arbeid å komme frem. Kan vi ikke gå og sette oss ned et lite øyeblikk? Ja. Jeg går med slagsiden til Størrebord, det kan jeg gjøre. Karamell i ryggen. Hvor lang tid har dette her tatt å få arbeid med? Det har tatt for å komme frem til disse figurene og bilen og det hele, har vi arbeidet nå, ja, halvannet år. Jaha. Det som har vært vanskelig er jo å få overført Kjells tegninger fra det todimensionale opp i det tredimensionale. Ja. Og det er Ingeborg Isdal Riser som har hatt oppgaven, og som har lykkes ganske bra, synes vi, med å få dette til. De er jo veldig kjent, disse figurene, og få dem opp plutselig i en tredimensional, hvor man altså skal se dem i halvprofil, i profil, bakfra det hele, det er veldig vanskelig. Har vist seg å være veldig vanskelig. Ja, men de ligner jo i hvert fall. Ja, jeg synes det. I høy grad. Ja. Men noe som interesserer meg like mye som disse dukkene her, det er hvordan det er godt med deg rent personlig. Efter å ha vært sammen med denne mannen sånn i halvannen års tid. Jeg mener, ja. Er det skjedd noe, et slags skifte inni der? Er det blitt, jeg mener, er det skjedd noe med deg? Ja, så absolutt. Ja. Vi har jo blitt alle sammen for så vidt delaktig i hans form, i hans humor, i hele dette. Det har vært så inspirerende at vi er... Du har blitt litt småsnår, du vi der. Vi er, hva heter det, flåk? Klipphister, eller? Ja, men jeg ser du har fått det der ordet eget i blikket der. Jeg vet godt hva det der vil si, for jeg kjenner den, ja. Han er den eneste mann som har fått meg til å rape på gramofon. Og jeg får hvert år sendt, jeg tror det er 4 eller 5 kroner i avregning fra et gramofonselskap for brusrap med tilløp i Østre Slidre. Ja. Men det opptaket ble gjort her i kringkasting, og han var ikke fornøyd. Jeg drakk den ene colaen etter den andre, han sa, det er ikke sånn, det er brusrap, det er ikke sånn, og han var ikke fornøyd. Men til slutt så fikk vi da til en rap som han godtok, og som ble da satt på gramofon. Når det kom ut efter opptaket, da virket all den brusen han hadde gitt meg. Det var den vi skulle ha hatt sånn, det var den vi skulle ha hatt sånn. Fælt å sitte i kringkastning og snakke om en rap, men... Han, har du vært på restaurant med? Nei. Ikke gjør det. Det vil si, vi startet jo hele dette her på en restaurant. Vi gjorde det. Ja. Men det slipper vel ikke inn igjen, tenker jeg. Det er jo mulig ikke. Vet du hva han gjorde? Du skal få det nå, altså. Han vil aldri fortelle noe sånt om seg selv. Vi satt på en av byens bedre steder. Skal ikke nevne navn. Men det var et meget fint sted. Jeg skjønner ikke hvorfor vi var akkurat der, men vi var nå der. Og så hadde han en revolver i veska, av en eller annen grunn, med løskrytt i. Så han, jeg har så lyst til å skyte her inne i restauranten. Så jeg, de bare skyter, sa jeg. Ja, nei, jeg vil gjerne lure på hvordan folk vil reagere. Så dro han denne revolveren opp av veska, nesten, så turte han ikke, så jeg la han ned og holdt på med det. Til slutt, da greide han ikke å styre seg lenger, så da vi hadde fått desserten og skulle gå, så river han opp denne revolveren, så fyrer han av et par voldsomme salver, og så løper han ut som en kanon. Så ble jeg stående igjen der, og kellnere, og alt som var, de trodde på meg. Så jeg fikk skylda. Nå har jeg fortalt det, så nå vet dere der, oppe i annen etasje, hvem det var som skjøt. Han. Vel, gratulerer, og vi ser frem til resultatet.
når det kommer. Takk. Takk for besøket.